bil på utsiden, på forstad på utsiden av byen, og i den der bilen så fant de flere AK-47 Kalasjnikov automatgeværer, og det logiske slutningen av det at minst en eller flere av terroristene har klart å komme seg unna og på frifot, og nettopp derfor så pågår det en plattjakt over hele Frankrike etter denne åttende terroristen. Det har kommet akkurat meldinger nå, som du nevnte, Dirk, at tre av gjerningspersonene skal være brødre. Det vet vi veldig lite om, vet ikke om de franske eller utenlandske. Tre av dem altså, kan være i slekt og være brødre, og det altså en av disse som angivelig da, på frifot. Samtidig så pågår det en bred etterforskning både her i Frankrike og i Belgia, hvor de har pågrepet 7 stykker til. Så dette tegner seg til å bli et ganske omfattende nettverk av personer som har deltatt i dette angrepet på Paris på fredag. Så man skiller mellom de som var direkte involvert i angrepene på fredag og de som kan være medhjelpere. Kan du forklare litt nærmere hvilken rolle Belgia og Brussel har spilt i dette etter det politiet tok? Altså, i Brussel i Belgia så er det en bydel som er et slags, ja, kaller det faktisk.